2022-sesongen, tror jeg. Her er jo en del år siden jeg har vært ute og kjørt, så det er vel 7 år siden, eller hva det var. Så jeg merker jo det, at det er morsomt å ta det fram igjen. Så effekten du oppnådde på bremsinga, på andre bremsinga der, hva synes du om den? Det var kanskje litt voldsomt å si at det var kanskje bortimot det jeg drømte om, men det var nok kanskje 100 hester mer enn jeg egentlig var klar over. Det vil jeg si, at han var sprekere enn jeg var klar over, men det er fort 150-200 til om man legger inn ladetrykket. Vi holder jo igjen ladetrykket litt for å spare litt på den vannbokseblokka. Den er ikke akkurat beregnet for de tallene som vi driver med, så da legger jeg på ladetrykk litt mer oppover på turtallet, og da ligger jo bare momentkurven. Hvis vi ser på den, så er den rar egentlig i forhold til effektkurve, så det er jo på grunn av at vi legger inn mer og mer hester oppover, og det var vel noe vi gjorde på banen litt mer på slutten enn vi har bremsa, så egentlig sannheten er vel at jeg kanskje kan også hende at det vil enda litt større tall for neste sesong oppe på 8000 omregninger. På den effektmålingen vi gjorde, så hadde vi effekttoppen på 6008, men den er nok et eller annet sted mellom 7,5 og 8 som man blir i praksis når vi legger på ladetrykket videre der. Blir det en ny bremsing? Nei, jeg tror nok ikke det. Prøve å få motoren til å være pålitelig og stabil, og også prøve å få porsjonert det ut og få kjørt det på bane. Det er vel det som gjelder. Ja. Hvordan synes du nye dataspruta har funket? Jo, det er veldig bra. Max ESU er verdt pengene sine, det. Og jobben som Jon har gjort, har vært bra for oss, lett å jobbe med. Så gutta som hjelper meg med, og Jostein og Vegard som er sønnene mine, de har begynt å kunne hjelpe meg. Det er veldig viktig med å kunne lese logg og forske det ut. Det er ikke rå på noen annen måte å kjøre fort enn å bruke logging og analysering og se på hva som faktisk skjer etter hvert drag da. Første testen på Gardermoen var det springnets, eller hva var det for noe? Det gikk ganske bra. Så pushet jo ikke helt maks da, men det var jo 200 meter kjøringer, men vi var jo nede og kjørte de beste startene faktisk på det løpet, vil jeg tro. På SSC så fikk jeg ikke det. Jeg hadde en første start på nyprøpa bane på lørdag der da. Da hadde vi starten som trengte å være der for å kjøre den drømmetiden vi ønsker. Men så fikk jeg ikke de startene. Da måtte vi krype til korset litt på søndagen og gå litt penere i gang, da, for å si det sånn, for banen ble litt for glatt for oss, egentlig. Ja. Du fikk ikke effekten ned i bakken? Gummien blir borte etter hvert. De prepper banen bra i forkant og sånt noe, men når du kjører med rene slik, så blir det faktisk festet bare bedre, kan du si. Men når du kjører med veidekk i lim, så er det rett og slett pussekloss. Og hva var det du kjørte? 813, var det? 813 var vi vel nede på, og vi hadde jo 283 kilometer, og det tror jeg faktisk er det høyeste vi har kjørt. Så det var, vi trykket på ganske bra oppover der på de siste dragene. Ja.
Så den berømte, berykta 7-sekunderen, jeg har jo inntrykk at den definitivt inne. Ja da, han var det. Så at med starten som jeg hadde på første draget på lørdag der, sånn, så var vi vel nede og kjørte et 26-60 fot eller noe sånt nå, men så var vi vel oppe på et 34 eller 35 på den 8-13-draget. Så man kan egentlig si dobbelt av 1600 i mål, sånn røffelig. Men så da vi på 7,98 eller et eller annet? Ganske enkelt sagt, ja. Så det der liksom bare på det. Så, men det lett å regne teorier. Så, ja. Bilen ellers har den funket bra? Ja, vi prøvde litt nye dekk som vi hadde tenkt å prøve å få til å bli stabile, da, men vi fikk ikke det grepet med dem som vi ønsket. Vi kjørte radialfliks. Bobla for baktung og hoppete og stutsete, og dekket mye mer fast og stabile på radialdekk. På godt preppa baner så vil jeg tro at de kan hjelpe oss. Men jeg prøvde dem på siste draget på SSC på søndag, men da var dessverre banen for slack. Ja. Og så prøvde dere en gang til kort tid etterpå på var det Street Finals, Drag Finals? Ja. Da var vi vel i for seg klare for å trykke på resten, for å si det sånn, og for å kjøre hardt fra start av. Men da første draget vi gjorde der, da, så fikk vi en feilkode, så da gikk den i beskyttelse, kan du si, og da var det en signal fra sensorene mellom kam og veivaksel som mente på at det her var noe som ikke var i orden. Så da trodde vi jo kanskje at det var noe med sensoren, da, så vi var ute og tittet på det, men jeg kunne ikke finne noe feil. Så begynte jeg å få en mistanke om at det var noe som var i ferd med å skje, så vi hadde litt møte på om vi skulle reise hjem, eller om vi skulle la den prøve en gang til. Og da syntes vi jo det var kjedelig å dra hjem, så jeg tenkte dritt heller, vi prøver. Men da kom vi vel i for seg bare i børn, så gikk veiva av. Så at jeg hadde vel i for seg mavefølelse for at noe var på gang. Ja, motoren gikk faktisk, så jeg mente på at det var at han hadde kvært den i børn med sammen, så jeg sier til Jens Petter at nei, det ikke i orden nå, det greiene her, sier han da. Prøv å starte den igjen. Nei, ikke nyheter. Satt den så? Nei. Jeg har hørt bare klukk, litt og sånn. Ja, men starten da, sier vi, og da startet han jo på nytt, men da var egentlig veivaksen i 2, det hørtes ikke helt bra ut da, så da raklet det godt nedi der. Så da skrudde vi fort av igjen. Så nei, det berget alt egentlig. Så der var det litt jobb med blokka som har vært slått ut litt i leiene. Da. Så det har vært litt linjeboring av bærelagerleie og kamlagerleier. For å måtte legge sammen blokka og maskinere den på nytt. Men nå veiv på produksjon, så da får vi håpe den kan gjøre jobben. Ja, blir den oppgradert? Blir litt annerledes, litt oppgradering på den, men det jo en custom-laget billet-veivaksel. Andre endringer til neste sesong, sånn på det tekniske? Altså, det noe som under gjerdet, men det ikke noe i utgangspunktet, så det å prøve å få motoren til å være stabil, og så jobber jeg jo hele tiden med den nye motoren, og mål på å prøve å få den klar, da. Den luftkjørte motoren? Ja. Status vel at jeg fikk noen bilder av Henning som skal frese toppene for meg, at den faktisk hadde begynt å frese litt her om dagen, så at så når toppene på plass, så kan jeg jo begynne å komplettere. Så det vel vurdert å prøve å få laget en billetblokk. Planen var vel egentlig å kjøre oxybokser, altså vannbokserblokk med de sylinderkassettene som jeg har fått laget. Men det mulig jeg kryper til kors og lager en billetblokk også, da. Så jeg driver litt med det, om vi kan få til det. Så det håp om å få se den motoren sammenskrudd i 2023?
Tvilsomt, men at vi begynner å kunne nærme oss at vi kanskje kan få fyr på den til vinteren, det drømmen da. Så vi kan kjøre 2024 med den. Ja, for det har vært litt målet å bevise at du kan med en luftkjølt motor. Du har jo sagt tidligere at egentlig så føler du at vannkanalene bare er i veien. Ja, portefyla er jo ikke noe sånn veldig glad i å porte for mye når vannkappa kommer, så da blir det jo dårlig igjen, så da må du holde igjen litt. De billettoppene som jeg har laget, de er mye større da, for å si det sånn. Du tegnet en ny avtale med Hotshop for 2023. Ja, veldig happy med det. Hotshop har vært fornøyd, og jeg har vært fornøyd med dem, så vi har vel klart å komme til et godt samarbeid der. Ja, du har fått med en ny sponsor. Ja, BBT er også kommet inn, så det er jo ikke noe... Vi har ikke fått logoer og sånt å teipe opp bilen ennå, men det skal nå i hvert fall bli det også. Ja, så det er i utvikling, altså. Det vokser. Ja, litt rann. Så... Hva er det som skal skje videre nå? Når vi filmer nå, så er det begynnelsen av februar. Hva er det som skal skje fremover nå, de nærmeste månedene? Nei, altså, det er jo gjennomgang å se over litt utstyr, men hovedsakelig så er det jo å få reparert opp den motoren som jeg kjørte i stykker. Så hvis du får grep i banen og er bra repe, så kan 7-sekunderen komme i år, altså? Det får vi jo se. Nå har vi jo sagt i mange år så at vi har lyst, i hvert fall. Lyst er jo der, men om jeg fyrer nok ikke full musikk fra start av, kan du si. Jeg har lyst til å prøve å få trenet inn teamet og få flyt i bilen før vi kjører full effekt på den fra start av. Det tror jeg ikke jeg gjør. Nei. Så det blir noe litt senere på året i så fall. SCC er jo liksom hvert høydepunktet hvert år, så har vi vel snakket om at det skal være noe mer reis i år da, så da må vi også planlegge litt annerledes, så at vi helst skal komme oss ned banen hver gang vi er ute på der, ikke bare gjøre litt første og andre gir og en skjening, så er det jo ikke noe særlig lurt da, hvis du skal prøve å være først i mål når vi skal kjøre konkurranse. Ja, hva slags race er det? Ja, så det er jo satt opp da 50 000 til vinneren da, så det er jo det er 32 biler som er invitert, så da får vi jo se hvor mange som stiller opp. Så da skal vi jo trekkes hvem som skal kjøre mot hvem, og vinneren går videre. Ja, folk tenker kanskje at skinnebobla kommer til å vinne det på walkover, men det er slett ikke sikkert det. Det er mye som kan skje. Altså, det er jo definitivt viktig å komme i mål. Så hvis du bryter midtlinja, eller om du kjører i stykker det ene eller det andre, så kommer du jo ikke i mål. Så at du må jo prøve å komme av gårde og få fullført en repe. Og det er klart altså, hvis du prøver å satse på å kjøre 7 sekunder, da så er det jo egentlig ligger det litt i kortet at det fort kan gå galt. Så da må vi jo prøve å gripe det an på en litt annen måte, og stille ned litt, og prøve å kjøre litt mer stabilt da. Skal vi snakke litt om Super 1600, den motoren vi har bygd for Øyvind Berger, daglig leder på Hotshop. Dere har kjørt den raskeste tida i verden i Super 1600-klassen. Hva tenker du om det? Ja, det var kjempemoro. Egentlig veldig imponert av både motor og sjåfør. Øyvind har ikke vært ute på stripa på en del år han heller, og det han gjorde, det var helt rått. Så at han kjørte faktisk veldig bra.